Ja. Sånn. Se. Skal du prøve den? Det var nesa di. Oi. Det er ikke artig. Oi. Ja. Nei, ta det inni meg. Oi. Det kan hende. Hva skjer? What's up over there? Du får ikke sett det. Åh. Alle døra. Ja. Nei, oi, hva skjer? Du tok det bort. Sånn. Og så kan du gjøre sånn. Hva er det? Hva er det? Blub, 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 blub. Nei! Oi, det er sånn. Bra. Ja. Men du har noe med. Anonym. Nei, jeg blir ikke det. I wish you Se på were alt som har skrevet sin del. Ja, det er fint. Sånn er klovnemaske. Det var så artig. Den var artig. Nei, det var ikke artig. Kan du gjøre sånn? Du finner den artig. Nei, ta på det her nå, så snur du den mot meg. Og nå står den på stedet. Nei, ikke jeg. Du. Nå snur hodet ditt mot meg, sånn for den. Sånn så jeg ut når jeg var født. Så sånn ut når jeg vokste opp. Og sånn ut når jeg var ferdigvokst. Det var litt sånn skjevheter i ansiktet mitt. Ser dere det? Se. Det jevner seg ut. Oi. Det er smart. Ja. Oi, sjekk. Så du aldri hadde så stor hjerne. Men så er den så liten. Sjekk den, ja. Oi. Ups. Litt deformert, men... Oi, det var ikke artig. Be back. Peace out.